det som sker nå jo noe av det mest nervepirrende en forfatter kan oppleve. At en historie du har skrevet blir adaptert til et annet format. Da skal både historien gjenfortelles på en annen måte, og karakterene skal tolkes og bringes til liv gjennom en kameralinse. Jeg heter jo Jørn Lier Horst, og jeg forfatter. Jeg har jo bakgrunn fra politiet. Jeg jobbet nesten 20 år som etterforsker. Det var jo en jobb som ofte lot meg slippe inn dersom ikke andre får lov å gå, da. Inn bak politisperringene, inn på åstedene. Og det jo dit inn jeg liker å ta med meg leseren også. Og noe av det der realistiske formen, det troverdige elementet, det jeg glad for at det bevart også i TV-serien. Vi kan anta at mannen var i 60-åra. Mulig tegn på kamp. Vi fant hårstrå i hånda hans. Tilhører en fyr som etterlyst i USA. Vet du hva han ettersøkt for? Han seriemorder. Jeg har jo skrevet 13 bøker om Wisting, og jeg var veldig opptatt av hvordan han skulle være når jeg skulle forme han, da. For allerede den gangen jeg begynte å skrive, så var jeg trett av alle disse her politifolkene som gikk rundt og løste drapssaker helt alene og i fylla. Altså, jeg ville ha en politimann i bøkene mine som var mer lik den politimannen jeg kjente fra min arbeidshverdag. FBI sender to mann. I'm Wisting. Det å fortelle en historie på TV og i bøker er to forskjellige ting. Så jeg opplever jo at karakterene er mer utviklet i TV-serien. Bøkene mine er nok mest handlingsdrevet, plottdrevet. Det emosjonelle mellom karakterene, det er, synes jeg, mer ivaretatt. Vi blir nærmere kjent med Wisting på TV enn i bøkene, tenker jeg. Jeg har aldri sett for meg Wisting helt sånn konkret hvordan han ser ut. Nå får jeg jo et bilde av han. Sven Nordin kjenner jo også at han begynner å ta mer og mer plass i meg, da, når jeg skriver på nye historier nå. Harlund er en mann i Larvikspolitiet med Wisting i spissen. Har fått uskyldig dømt for drap.